skrive sjåfør for å beholde ordets etymologi, eller er det bare for å skrive det? Nei, jeg kunne tenkt meg å skrive sjåfør og nivå, det er jo fransk ord, og på dansk så har de bevart den etymologiske sammen, faktisk. Så enda, enda dansk har de tatt seg noen flere mer engelsk ord enn de har gjort. Men nesten ikke er dansk, for da tenker jeg på spør jeg på min side. Well, I knew that snake was my own sweet ass from a water.
put a chair right across his teeth, and we crashed through the wall into the street, kicking and a couching in the mud and the blood and the